Hallo folkens, som dere da kanskje vet, så har Graveyard, eller som det da heter på norsk, Gravplass, kommet ut nå. Så jeg har da fått tilbud om å da åpne en legendarisk kiste. Og vi skal jo da kjøpe den, og får håpe at vi enten får Inferno Dragon eller Gravplass. Eller Sparky, jeg hadde blitt glad for å få den også. Så yes, vi får jo bare ta og åpne den. Nei, kødder du? Tømmerstokken og alt greier. Wow. Seriøst? Det er ikke bra. Greit. Vet du hva, folkens? Vi får da ta og gå rett i kamp på klassisk utfordring, for jeg vil ikke rykke ned på vanlig sånn kamp helt enda. Jeg vil bare være der en sånn god stund før jeg starter å lage noe nytt gameplay av det. Så vi får starte en ny kamp. Jeg bruker samme dekke som jeg gjorde i forrige, vil jeg tro. Skal vi bare få se her. Nå har jeg ikke en ekstra skjerm her, så jeg kan se på den store, men det går vel bra det. Ok. Du skal ikke slippe ut noe, eller? Eller? Kom igjen da. Vet du hva? Vi rusher. Kom igjen da. Let's go! Med 1, 2, 3. Oi, shit. Ok, jeg gir ikke å bruke det. Som dere da kanskje hører på stemmen min, så har jeg blitt litt forkjølet. Oi, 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 det er ikke bra. Langt ifra bra. Please hjelp meg. Kule, let's go. Der tok vi ut de, ja. Nå har jeg sløst bort alt av eliksiren min, altså. Men fortsatt så leder jeg da. Det er jo kjempebra. Så yes. Ja, nå kommer jo Ice Wizard, ok. Kanskje jeg skal ta og ligge ut den her. Lille barbarer. Let's go. Ok. Han går da ut, og så setter vi inn vilsnurrytter. Ok. Så har vi tatt med illoner. Kom igjen, please. Kjøttere. Nei, kødder du. Ja, det her var ikke bra gjort, ass. Det var slemt gjort. Kødder du? Ok, dette må jo funke. Kom igjen, fireball. 1, 2, 3. Der ja, og så klarer han å ta det etter meg. Jeg har ikke noe å bruke. Søren altså. Ok. Vet du hva jeg tror? Skal vi prøve å gå inn med Royal Giant og kanskje Musketeer? Eller? Vet du hva, gjør det vi. Går nå. Og så skjer... Oi, oi, oi. Han også. Ok. Han skal vi klare å få tatt med. Men da gjør det riktige. Nå vet jeg at han har den driten som han har ventet. Nei, da skjedde han vel alt der. Ok, greit. Sånn. Sånn. Oh, nei. Nå kan vi ut. Fast as fuck! Kom igjen nå! Please! Oi, sant. Vet du, jeg har veldig dårlig tid. Kom igjen nå, bare rolig. Oi, sant. Dette er ikke bra! Oi, hjelp hos meg! Please! Åh, hva er det ikke? Ah, please. Åh, fy sju. Nei, jeg taper. Jeg taper som bare det. Søren også! Kødder du? Ah, shit, ass. Ok. Ja. Søren, altså. Men vet du hva? Jeg tror det her er det for denne runden her. Jeg er nødt til å rydde ut av rommet, og så gjøre et par ting, og så... Yes! Men vi får snakkes i neste video, folkens. Så hvis du liker Clash Royale, så ta og sett en tommel opp på videoen der, og så får vi snakkes i neste video. Ha det, folkens.